Hei sann, velkommen til en ny greie. Jeg skal begynne å se på Minecraft snapshots. Og i dag kom det en ny igjen. Den heter Minecraft 15W14A. Det står for år 2015, uke 14, og A-en betyr at det er den første snapshoten den uka. Så av og til så kommer det A, B, C, D og så videre. Men nok om det. Denne updaten kalles The Love and Hugs Update, altså kjærlighet og klemmer oppdateringen. Og de har gjort masse endringer som jeg skal prøve å gå gjennom nå. Jeg vet ikke om jeg rekker over alt. Men vi kan for det første gå til options. Så har de gjort en forbedring i video settings. Det var så komplisert og folk fikk forskjellige opplevelser, så de rett og slett fjernet alt sammen. Så det er en ting. Skal jeg prøve, options, skin customization, nei, music. Skal dempe musikken litt grann. Vi kan ha musikken på i bakgrunnen. Sånn, og hvis man går på Create World, så ser man en annen ting. Det står There can only be one. Det betyr, nå har de fjernet muligheten for at du skal ha flere forvirrende verdener og sånn. Det blir bare én verden, så mye enklere å forholde seg til. Og den nye game-modusen også heter bare Existence. Jeg skal gå inn på More Options her, og så skal jeg sette på Slå på superkrefter. Og så slår jeg på bonus chest også, så jeg får noe å begynne med. Vanligvis så gjør jeg ikke det, men dette her er en sånn demo-video. For å gå gjennom alt ellers ser greit ut. Og jeg har heller ikke noen mulighet til å sette... Jo, jeg kan sette seed, men vi bruker default seed. Trykker vi create new world, så skal vi se på alle endringene. Sånn. Da laster vi inn i verden, og sola står opp, og her... Åh, så fint! Der var det en villager. Perfekt! En village. Her er en ny endring. Vi ser fakler har hjerteeffekter i stedet, og vann også har hjerteeffekter. En annen ting vi ser, jeg har bare ett hjerte. Det kommer jeg tilbake til. Nå skal vi plukke opp det som ligger i kista her. Sånn. Da fikk jeg taking inventory. Ok, skal vi gjøre sånn også. Sånn. Så får jeg getting wood, så har jeg tatt noen achievements. Ta og gjør om de til pinner, så skal vi, den skal på 1, den er fin. Det her bare bortkastet når jeg fikk en stone axe. Ok, og så fikk jeg litt mat til å begynne med, men maten har ingen rolle lenger, som man ser. Jeg har et hjerte og jeg har ingen hunger bar. Skal jeg plukke med meg den. Skal jeg plukke med meg disse, sånn. Ok, så la oss stikke bort til landsbyen, og underveis, så, vent da, jeg kan ta og lage meg et sverd, eller, nei, derp, jeg skal ha en crafting table, kom igjen, what, åja, jeg hadde en eller annen effekt, det må jeg se på, hvordan fikk jeg den effekten, ikke derfra, så rart. Jeg så ikke etterpå det. Dere så det kanskje. Jeg trenger et sverd, men det blir ikke et sverd. Sånn lager man et sverd. Men som man ser, det står Wooden Heart. Jeg får fortsatt achievementen, men i stedet for Wooden Sword, så fikk jeg et wooden heart. Så når jeg slår en sau nå, så kommer det bare hjerter. Og så fikk jeg et ekstra hjerte. Nå slår jeg mange nok ganger, så får jeg flere hjerter. Så sånn funker det. Ok, skal vi løpe bort til landsbyen her. For det er endringer i villagers også. De har gjort om på trading. Nå skal vi se, høyreklikke på deg. Stå stille, her ja. Han tar imot rotten flesh, ja vel. Eller gold ingots mot emeralds. De skal kunne plukke opp ting, så skal vi... Ja, brød har de plukket opp lenge, da. Kan dere plukke opp den fakkeren for meg, takk? Ja, de plukket opp fakkeren min. Nå vet jeg ikke hvor det ble av den, da. Kom tilbake. Se, det var det deg jeg så på i sted. Er alle dere sånne rotten flesh dudes? Du da, leatherworker, han vil ha, ok. Jeg har ingenting av de greiene. Ok, ja, jeg skjønner ikke helt hva de har gjort nytt her. Um,
Ja, vi går videre. Det var ikke så store endringer i trading. Kanskje jeg må gjøre noe mer før det dukker opp. I hvert fall så er det to valg. Det vet ikke om det var før, at det er to valg med en gang. Du da? Paper. Good. Ok. Vet du hva? Jeg satte på God Power, gjorde jeg ikke det? Så jeg kan ta og gjøre... G-mode 1. Sånn. Hvis jeg lager meg masse gull, for eksempel. Eller masse papir. Vi tar og henter masse papir. Paper. Sånn. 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 Sånn, og dere plukker opp ting, dere nå, så gi meg det. Ok, da går jeg tilbake til game-mode igjen. Null, mener jeg. Hei, folkens. Folkens, det var en klerik her et eller annet sted. Var det deg? Var det deg? Der, librarian var det. Ok. Sånn. Kanskje det er sånn at de ikke lenger slutter å trade med deg? Jo. De går i hvert fall helt amok. Du, hold an litt da. Oi, ja, da unlocker jeg masse nye trades. Ok, så trading har blitt mye lettere. Thanks for your donation. Ok, jeg får en thanks for your donation hver gang. Og det ser ikke ut som han låser den traden lenger. Men jeg fikk et papir med thanks for donation. Ok, så det er koselig. Kyene har blitt hjerter. De er verdt å se. Og jeg har fått flere hjerter mens jeg holdt på her også, ser du til. Skal gå og slå litt flere, eller kose litt flere sauer. Det er kosing av sauer. Ok. Combat. Bows no longer require arrows, som driver og leser. Jeg trenger ikke piler for buer lenger. Forresten her, ja, det må jeg sjekke. Her var det en smie, den må vi innom. Ah, nydelig, nydelig, nydelig. Dette er jo perfekt. Sånn, på med det, og så kan jeg lage meg en pickaxe. Nei, jeg skal lage meg med... Jeg har en pickaxe før, men jeg lager meg en sånn, ja. Sånn. Getting an upgrade. Ok, flott. Kari, kan dere være så snill og gi meg litt plass? De er litt ivrigere enn de var før. Ok, la oss gå i en eller annen retning og se om vi finner en hule. Her er det noe nytt. Det kommer snø på tilfellige plasser. En annen ting, de har fjernet regn fra spillet, så nå kan det ikke regne lenger. Åh. Skal vi ta... Dette her blir screenshot for episoden. Sånn. Ja, vi stikker bort hit. Som man kanskje har lagt merke til. Ja, se her! De her blekksprutene, de har fått en endring som ikke Mojang visste helt hva var, men her ser vi jo hva det er for noe. De kan nå fly. Det er litt artig. Så de kan svømme rundt i både vannet og oppe i lufta. Så fint for dem. Skal vi se, er det noen andre endringer vi kan vise frem ganske fort da? Det er hjerteeffekter under vann også. Jeg lurer på hva som skjer om jeg begynner å drukne. Skal vi se... Ja, se her. Mens jeg tar skade, så får jeg bare flere hjerter. Så det går ikke an å dø lenger. Difficulty normal, difficulty hard. Hvis jeg heter difficulty hard, så skal vi se om det har noe å si. Jeg tror ikke det. Vi må se om vi klarer å finne noen mobs. Så det var den hula da. Skal vi se... Dette var en fin endring. Jeg liker å se litt edderkopper, sier jeg. Blekkspruter flyr rundt i lufta. Og det at du ikke har Hunger Bar lenger, det er en sånn throwback nesten til tidligere versjoner hvor du ikke hadde Hunger Bar og i stedet måtte spise mat for å få tilbake helse direkte. Det savner jeg litt, så det var fint at vi fikk tilbake det. Sånn... Her er det noen fjell, da må det være noen huler i nærheten. Hopper jeg.
kommer musikken tilbake. Jeg holder musikken på, for det er noe jeg ikke har gjort før. Så kan vi høre Minecraft-musikken her. Ingen huler. Ok, da skal jeg begynne å grave nedover, og så kommer jeg straks tilbake. Nå hører jeg en edderkopp. Jeg er tom for fakler, jeg beklager. Åh, perfekt timing. Skulle til å si, jeg lei meg for at jeg ikke har kull til å lage fakler, og så finner jeg kull. Det var veldig, veldig fint. Sånn, nå har vi de. Nå skal vi se, hvor er du henne, lille Petter Edderkopp? Fortsetter videre nedover. Jeg har en følelse av at det er liksom det som er mest nyttig. Ok. Ingenting. Edderkoppen ble stille igjen. Oi! Åh! Se her! Jeg fant en silverfish. Men han ble borte. Ok, det er en endring der også, ser du til. Enda en. Hallo. Åh, han gikk tilbake. Det var det han gjorde. Men som han ser, han angriper meg ikke i det hele tatt. Hallo. Så kan jeg gi han en klem. Må få litt flere hjerter. Oi, nå forsvant han inn i en blokk igjen. Nå er han her. Hei. Kos. Der er den til. Der er den til. Oi, her var det masse silverfish her. Ok, greit. Vi snakkes senere. Ja, jeg graver videre til jeg finner en tunnel, ja. Her, vet du, nå har jeg funnet en ravine med flaggermus. De skal nå være 20% søtere, står det i changeloggen. Men det er ikke flaggermus jeg er her nede for oss å se på, som man sikkert også ser. De har slått av smooth lighting. Eller kanskje det er jeg som har slått av før oppdateringen, det kan hende, men nå går det ikke an å slå det på igjen lenger, for de har fjernet disse graphics options. Ok, ingenting her borte. Det var ikke veldig mye mineraler her, det ser ut som det også har blitt fjernet fra spillet, men her har vi gull. Ok, gikk rett forbi gullet, ja. Ja, ok. Det så ut som de hadde gjort noe med cobblestone stackinga, men det var ikke det. Gi meg litt gull. Nice. Har ikke sett noe særlig med mobs enda. Annet enn den edderkoppen jeg hørte i stad, så er det veldig lite. Vi må prøve å lyse opp litt her for YouTube. Vi lager flere fakler. Sånn. Ok, vi kan bare gå gjennom lavaen, det er ikke noe problem. Bortsett fra at det er et problem å komme seg ut igjen da, det. Kom, sånn, der ja. Jeg har bare fått flere hjerter av den operasjonen der. Det er fint. Her har vi litt redstone. Ok. Litt lapis. Det hadde vært fint om jeg fant diamanter. Det hadde jeg satt pris på. Hopp. Ok, skal vi se. Vi kan gå opp her. Mer gull. Men det er ikke det jeg egentlig er på jakt etter nå. Det hadde vært gøy å finne diamanter, har jeg sagt. Jern har jeg ikke sett noe til. Jeg lurer på om det kanskje er fjernet, men jeg har ikke lest noe i changeloggen om det. Jeg har funnet masse gull da. Nå, ingen mobs. Ah, der var det jern, ok. Krisen er avverget. Nå skal jeg plukke opp det i hvert fall, og så skal jeg stikke opp igjen til overflaten, for her var det ingenting. Da kan vi kanskje heller leke litt rundt i Creative Mode for å se på andre endringer som har kommet inn i spillet. Lys der borte, sikkert etter meg. Sånn.
Ok, da er jeg straks tilbake når jeg kommer til et mer interessant sted. Nå hører jeg en zombie. Jeg hørte nettopp en zombie. Det var her borte. Skal vi se. Hello. Hvor var det jeg hørte han henne? Det kom med ett lite stønn, og så var det stille. Så caving er jo veldig mye tryggere nå, når det ikke er så mye zombier rundt omkring. Ah, her er det skjelett etter en sted. Hei! Ok, så skjeletter dropper bone meal. Åja, nå er jeg i game mode, det skal ikke være. Sånn. Og creepers, de dropper blomster, som jeg ikke klarer å plukke opp. Skal vi se, er det flere? Her ja, her er en creeper til. Hei! Og de smiler, det er jo hyggelig. De dropper blomster som ikke kan plukke opp, og edderkoppen, skal vi se, skal vi gi deg en klem da. Kan jeg ri på deg? Det kan jeg ikke. Har du tenkt å droppe noe du, eller? Nei. Oh, en enderman! Der! Hei! Du! Kom her! Kom her! Ja, hei! Dette, jeg synes rett og slett Minecraft har blitt et mye bedre spill nå. Veldig mye bedre. Så dette her, jeg gleder meg til det kommer ut i full versjon. Og da kommer Slaskcraft til å bruke den versjonen i stedet for den forrige, hvor alt er slemt og sånn. Men vi stikker opp til overflaten, og så ser vi på flere endringer. Så da er jeg på toppen igjen, og her ser vi en ny endring. Du trenger ikke lenger shears for å klippe sauer. Du bare høyreklikker på det, så får du ulla. Så det er mye bedre. Hadde vært gøy å finne en dungeon, fordi jeg har gjort endringer i dungeons også, men jeg klarer ikke å få øye på en, så vi får stikke bort hit i stedet. Det står også i endringsloggen her at høye klipper har fått sikkerhetsgjerder. Åh, se her har det vært skjeletter. Høye klipper har fått sikkerhetsgjerder. Se her ja, kanskje det her er et eksempel på det at... nei, det er det ikke. Glem det. Hvis det er fare for å falle ned og slå seg, så er det gjerder, så det ikke skal skje da. Selv om det høres litt rart ut, for nå er jo ikke falling damage noe som er i spillet lenger. Men, sånn er nå det. De har fjernet noen potion effects. Harming og poison har blitt fjernet fra spillet. Så skal vi se, nå kan vi gå tilbake til game mode 1, så kan vi begynne å plukke ut potion. Her har vi i stedet potion of happiness. Splash potion of happiness. Skal vi prøve den? Gå bort hit. Da har jeg happiness i stedet. Som ser ut til å være det samme som jumping boost, kanskje. Vi skal se om jeg klarer å hoppe opp her. Nesten. Ok. Hvilke andre potions er det som har kommet da? Vi har night vision, det er greit nok. Swiftness, det er greit nok. Splash potion of fun. Da prøver vi den. Splash potion of fun. Da har jeg fun. Ui, jeg kjenner faktisk at jeg har det mye morsommere nå enn uten den potionen. Så det er flott. Yes. Her også har det vært skjeletter. Her er det noen mer flygende blekspruter.
Oh, jeg likte den splash portion of happiness. Det var veldig fint. Hmm. Nå er jeg feil game mode, men vi kan spåne inn noen hester. Vi ser. Horse. Spawn horse. For de har gjort endring på hester også. De syntes det var urettferdig at vi spawner noen flere. Oh, vi fikk et esel. Det var urettferdig at man måtte, at hester måtte bære deg. Så i stedet så kommer nå hesten opp på skuldrene dine, så du må bære hesten. Samtidig ser det ut til at jeg mister hodet mitt og blir usynlig. Vent nå. Ja, oh, splash portion of fun er at jeg blir usynlig, så klart. Hallo. Det er splash portion of fun. Men ja, nå rir hesten på deg i stedet for at, at du rir på hesten. Mye mer rettferdig på den måten. Jeg vet ikke hvordan man blir kvitt hesten igjen, men det er greit. Greit. Da har vi en, da har vi en hest på oss. Fun går ut om 2 minutter. Skal vi lese mer i endringsloggen her, for det er så mye. De har virkelig jobba, de folka i Mojang nå, for å rekke å få ut datoen, få ut denne oppdateringen til i dag, som er 1. april. Skal vi se potions, ja. Vi har fun potion. Potion of sharing, det så jeg ikke. Splash potion of sharing, den må vi prøve. Hva er det? Unnskyld, unnskyld. Da har jeg mer attack damage, ser du til. Men kanskje det her egentlig er en måte å bli kvitt hesten på. Neida, jeg skal ikke gjøre det. Oi, hva var det? Hva var det jeg plukket opp nå? Ok. Da kommer det plutselig ting på bakken rundt meg, ser du til. Ok, jeg vil ha flere av de der. Sharing. Vi tar og kaster en hel høy på bakken. De likte jeg. Og så kan vi lese mer. Minecarts har fått endringer, så vi har en del ting vi skal teste fortsatt. Jeg beklager, hest, men du er i veien for meg. Vi får gjøre sånn. Kanskje det er rett og slett bare det. Nå fikk jeg achievement cowtipper. Det kom diamanter. Og inventoryet mitt er stappfullt. Den diamanten vil jeg ha. Vi kan sette opp. Ja, jeg har en kiste, så vi putter den der. Sånn. Splash potion of sharing, nå var altså veldig fin, for da spawner det tilfeldige ting rundt deg, det er nyttig. Enda en diamant. Hvis jeg kommer ut av meg på noen måte. Ja. Ser sånn ut. Jeg gjør ingenting, det bare hopper ting ut av inventoryet mitt. Veldig nyttig, så den potion var fin. Skal vi se, vi kan spåne inn give Einar JH minecart. Minecart. Sånn. Da har vi det, og så trenger jeg rail. Ja. Der, sånn, perfekt. Se her, minecarts har fått rosa inventar. Veldig bra, veldig bra. De har også forbedret wooden boats. Det kan jeg rett og slett crafte, kan jeg ikke det? Vi lager en boat. Endelig har de endret eller oppdatert båtene. De har et hjerte i seg, og de synker rett til bunns. Åh,
ja, dette her er mye bedre. Dinnerbone, du har gjort en kjempejobb. Dette her er veldig bra. Men med det så tror jeg, de som ikke har fått med seg, altså, dette her er en aprilspøk fra Mojang, og er bare tull og fanteri. Båter som synker rett til bunns er bare en spøk. Portion of sharing er bare en spøk. Alt dette her er bare tull og fanteri. Så da takker jeg for meg. Så hvis dere går på Minecraft launcheren og redigerer eller lager en ny profil der, sånn, pass på å lage en ny profil, ikke overskrive den gamle, så kan dere der si at dere ønsker å bruke snapshots. Det er en hake for det. Og så kan dere laste ned og prøve denne versjonen selv. Jeg tipper, jeg tror nok at den her blir i spillet til evig tid, at den kommer til å ligge i launcheren, akkurat som en aprilspøk for noen år siden. Et par år siden, tror jeg. Så ja, dette var altså versjon, ups, hvor er det jeg skal være? F3. Versjon 15W14A, for dere som sitter og ser på denne videoen i ettertid. Takk for meg, og på gjensyn.